Det var Motorsjako som sang The Slow Face Out. Hello? Mitt navn er Benny. Jeg kommer helt fra Fosnes for å si at Odin kan ikke komme i dag. Han ga meg en beskjed. Nei, jeg vet det, men skjønner du ikke, bør ikke gi den en gang. Det var at han ikke kunne komme i dag, for jeg er syk. Ja, greit. Mitt navn er Benny. Ja, hva? Jeg kommer fra Fosnes. For å slekke pikken min. Ja, greit. For å slekke pikken min. Ja, gå med det. Sånn som du snakket, så går jeg gå. For å slekke på kodda di. Ja. For å slekke på kodda di. Vi har kommet til det tidspunktet, det skjønner du vel. Det er fredag, og det er ikke hvilken som helst, men det er kåt fredag. Og vi hadde stor suksess forrige fredag med å spille et herlig stykke musikk som mange ettertid har lurt på hva var. Jeg er kåt, nu vil jeg knulla, heter den melodien. Finns på kassetten Bordell Mammas dotter. Ikke mammans, men mammas. Vi skal bytte kassett. Vi skal over til en kassett spilt inn av Bengt Sand og Finn Setterholm. Den heter Folklår. Jeg vet at denne også finnes på CD. Det fantes et X i platebaren Feedback i Tromsø for et halvt år siden, og det er nå solgt. Jeg rakk ikke å kjøpe den. Nei. Våre allra fuleste visor heter er under titlen her. Det er mange gode melodier. Skulle dere der ute ha en erotisk kassett liggende, send den inn til oss. Vi trenger den, vi her i Karate. Send den til Karate, NRK, Oslo. Ja, eller NRK P3 0342 Oslo. Det kan også gjøre enda bedre.